Det er veldig lenge siden jeg har pratet om fond her på kanalen. Primært fordi jeg ble så dritt av å prate om det. Men mye har skjedd på fondsfronten. Og det er tross alt der de fleste av dere som ser på videoene mine sparer. Så siden det i hvert fall er 2 år siden jeg la opp min topp 10-liste over fond, så tenker jeg det er på tide med en oppdatering. For å gjøre lista mest mulig relevant for deg, så tenker jeg å ha litt godt å blande. Så det ikke bare blir 10 globale indeksfond rangert etter årlige forvaltningssoner. Liksom. Så jeg kommer til å ha et norsk fond, et Nordenfond, et USA-fond, et par globale fond, et tech-fond, og så kommer jeg til å pynte lista med et par personlige favoritter på slutten. Jeg kommer både å ha fond og børshandlede fond, eller ETF-er. Hvis du er usikker på hva ETF-er er, så kan du jo se på noen av de andre videoene mine, hvor jeg forklarer nettopp hva det er. Husk, denne lista er ikke kjøpsanbefalinger, og jeg har ikke penger i noen av fondene personlig. Let's go! Kriteriene som ligger til grunn for de fondene jeg har valgt er innhold, forvaltningshonorar, investeringsmodell, eller hvordan fondet er forvaltet, og eventuelt utbytte for ETF-er. Børshandlede fond kan betale direkte utbytte til deg, akkurat som selskaper, og det blir dermed tatt med i betraktningen. Ingen fond med høyt forvaltningshonorar er vurdert for lista, så det er nesten ingen aktivt forvaltede fond her, for eksempel. Are you ready? Så vi starter med kongen av aksjefond, KLP Aksjeglobal Index. Dette vil være mitt globale fond. Det har et bredt innhold, primært fra USA, som alle andre globale fond, men har veldig lavt forvaltningshonorar, og du kan så klart handle det på en ask. Nummer 2 vil være min globale ETF, som er Vanguard Total World Index. Tickersymbolet for denne er VT. Det må ikke forveksles med ETF-en VTI, som kommer senere i lista. Dette er den go-to-ETF-en jeg ville satt penger i. Det er en global ETF, så den er akkurat som KLP sitt fond, men den er rimeligere, og den kan handles på en vanlig aksje. Noter at du må handle denne på en investering zero-konto eller vanlig aksje- og fondskonto. Nummer 3 er mitt norske fond, og det ble da Storebrand Index Norge. Når jeg så etter norske fond, så jeg etter fond som hadde selvfølgelig lavt forvaltningshonorar, som holdt seg nære Oslo Børsindeksen, og som ikke hadde alt for mye i bare Equinor og DNB for eksempel. Så dette er et fond som er noe mer balansert enn de andre norske fondene. Nummer 4 er DNB Norden Index. Norden har vært en veldig sterk region sett med et avkastningsperspektiv. Så dette er definitivt et fond jeg ville vurdert. Veldig rimelig, bare 0,20% forvaltningshonorar. Du kan ha det på en ask eller investeringszero-konto, og du får en bred eksponering mot Norden, ikke bare det norske markedet eller bare USA. Så det er kanskje noe for de som har lyst på noe litt annet. Nummer 5 vil være min go-to tech ETF, og også mitt go-to tech-fond. Det er Invescos QQQ ETF. Det er en klassiker å regne. Det tilsvarer sånn cirka Nasdaq i USA, med et par endringer. Det er rimelig, du får litt utbytte, og du kan så klart handle det på en investering zero-konto. Nummer 6 på lista er mitt USA-fond, og det er fra KLP. Det er nok så rimelig for et fond å være, og her får du alle de gode kjente amerikanske selskapene, og det vil tilsvare S&P 500, som er den bredeste amerikanske indeksen, med et par endringer.
Denne kan du så klart handle både fra ASK og InvesteringsZero-konto. Neste på lista, nummer 7, er nok en ETF fra Vanguard. Men her må man holde tunga litt i munnen. Denne ETF-en heter Total Stock Market ETF, som er kun for det amerikanske aksjemarkedet. Så denne vil så å si følge S&P 500 med et par endringer. Dette er til forskjell fra den første Vanguard ETF-en, som heter VT, eller Total World Stock Market Index, som er en global indeks. Denne koster deg bare 0,03%, gir deg 1,5% utbytte, og kan handles fra en InvesteringsZero-konto. Neste, nummer 8 på lista, er Schwab US Dividend ETF, eller SCHD-tickersymbol. Dette er en av mine personlige favoritter. Den betaler deg 3,5% utbytte året, koster deg kun 0,06% i forvaltningshonorar, og konsentrerer seg om å inneholde kvalitetsaksjer fra USA som betaler mye i utbytte. Dette tror jeg er en sikker vinner i det lange løp. Vi fortsetter med nok en kall det favoritt. Jeg følte jeg måtte prøve å finne på noe litt annet enn de standardfondene, og da fant jeg fram KLPs Aksjenorden mer samfunnsansvar. Koster deg bare 0,18% som så å si alle KLP sine fond, og her får du et godt balansert nordisk fond, visst nok med ikke så mange norske aksjer i. Jeg mistenker at noen norske selskaper har blitt kastet ut på grunn av ESG, altså at de ikke ses på som selskaper som fremmer klima og menneskerettigheter og så videre. Men Norden er en veldig sterk region, et veldig godt aksjemarked og solide selskaper med god inntjening, så dette er nok et fond man kan se på hvis man vil få litt av hvert av aksjer fra de fire nordiske landene. Så for å runde av lista, så har vi nok en liten outsider som jeg tenkte å slenge med helt på slutten. Nok en ETF jeg tror jeg ville vurdert. Veldig volatil ETF. Dette er iShares KMSCI Emerging Markets. Så som titlen insinuerer, så følger den MSCI sin Emerging eller Fremvekstmarkedindeks. Så denne investerer i land som Taiwan, Sør-Korea, Kina, India, Brasil og så videre og så videre. Så dette er land som absolutt er i vekst. Noen av de er ganske godt veletablerte økonomier så klart, men som har litt igjen før de kanskje stagnerer. Det koster deg bare 0,09% i forvaltningshonorar, betaler deg nesten 2,3% i utbytte, og gir deg igjen et bredt spekter av aksjer, hovedsakelig fra Asia, men også litt fra Sør-Amerika og Afrika. Og så, som alltid, så må jeg legge til at det er veldig, veldig vanskelig å slå jevnlig sparing i billige fond. Litt avhengig av risikograd, så kan du over en lang periode, så i hvert fall 5 år, 10, 15, 20 år og så videre, forvente deg en gjennomsnittlig avkastning på mellom 6-10%, men du kommer sikkert til å lande på sånn rundt 7-8%. Og det høres kanskje ikke så mye ut, men i løpet av 10 år med 8% avkastning årlig, så har du gjennomsnitt doblet pengene dine. Så det går tregt, men det går fortere og fortere, i hvert fall i kroner, og pengene dine vokser kumulativt. Så fondsparing er trygt, og over lang tid så kan det gi deg et veldig godt resultat. Det forutsetter, som sagt, jevnlig sparing, og at du ikke tar ut pengene av fondet underveis, og ikke blir fristet til å prøve å time aksjemarkedet og være smart. Et par feller jeg personlig mener du bør unngå er dyre fond. Høyt forvaltningshonorar er den største demperen på avkastning over tid.
Bankens anbefalte fond. Banken vil alltid anbefale sine egne fond, og de vil sannsynligvis prøve å gi deg en eller annen pakke eller noen slags kombinerte fond som liksom gir deg en ja, enten middels, lav eller høy risikograd. Og så har de sydd sammen sånne snåle pakker med verdipapirer og obligasjoner og rentefond og en skikkelig suppe som, vel, som sannsynligvis ikke gir deg bedre avkastning enn en global indeksfond, og ofte har doble, tre, fire ganger så høyt forvaltningsunderlag. Jeg vil også unngå veldig topptunge fond som har 15-20% i enkelte aksjer. Det kan skje i amerikanske fond som har ufattelig mye Apple, eller norske fond som har 25% av porteføljen i Equinor. Da kan du like gjerne kjøpe Equinor-aksjer. Og så vil jeg også være litt forsiktig med fond som har veldig spesielle modeller, som utelukker disse selskapene, utelukker det selskapet, liksom prøver å sjonglere litt og har sånne snåle kriterier som de kaster ut og tar inn selskapet på. De har en tendens til å gjøre det dårligere enn indeksen, så pass, vær litt obs på hvordan fondet forvaltes og hvilke kriterier som ligger til grunn for selskapene som blir tatt inn og kastet ut av fondet. Og som alltid så oppfordrer jeg dere til å bruke kommentarfeltet som et sted hvor dere stiller spørsmål hvis dere har noen, eller gir tilbakemelding på si hva dere vil jeg skal lage videoer om, eller endringer dere vil at jeg skal gjøre i videoen mine. Om det er noe som om jeg snakker for fort, om jeg snakker for sakte, om jeg snakker for utydelig, om musikken er for høy, om den er for lav, hvilke temaer det vil jeg skal ta opp, og så videre og så videre. Og hvis du ikke er behagelig med å stille meg spørsmål i kommentarfeltet her, så kan du gjøre det på Instagram. Jeg har en konto over her. Så er det bare å sende meg en PM, eller DM, eller noe sånt. Håper jeg ser deg i min neste video. Håper du lærte noe om aksjer. Takk for at du så på. Hej då.